Tusen takk til ordstyrene. Kjære landsmøte. I dag demonstrerer tusenvis av barn og unge for klima. Det er viktig, og det er riktig. Og jeg er så glad for at vi har gode klimavedtak å diskutere foran oss på dette landsmøtet. Og jeg har også lyst til å takke våre ledere, Trygve og Marit, for kjempegode innledninger. Men de ungdommene som er ute i gatene i dag, de gjør en ting til, og det er den tingen jeg har lyst til å snakke om nå. De bruker stemmen sin, og de forlanger medbestemmelse. Jeg er første kandidat til bystyret i Oslo, og når jeg snakker med folk rundt i byen, i hovedstaden vår, så er det helt klart at folk føler seg veldig langt unna der beslutningene tas. Oslos innbyggere vil gjerne være med å utvikle byen og hovedstaden vår, men vi vil ha noe å si over hvordan byen skal bli. Vi ønsker en byutvikling og en utvikling på innbyggernes og ikke utbyggernes premisser. I stedet så opplever vi gang på gang at folk og demokrati overkjøres. Det er ikke rart at folk blir sinnet, både øst og vest i byen. Når vi hører Trygve snakke om at store systemer gjør folk små, så snakker han også om den avmakta som for eksempel Ellen fra Groruddalen opplever i møte med politikere og byråkrater som ikke lytter til henne, men heller lytter til utbyggere som har mye makt. Og vi var jo så heldige å ha Trygve på besøk for et par uker siden, og du fikk høre fra beboeraksjoner hvordan de opplever akkurat den avmakten. Og det er ikke farlig, det er farlig i seg selv, men det er farlig av en viktig grunn til, og det er farlig fordi det ødelegger tilliten mellom folk og politikere og system. Og det skal vi snakke om i morgen, og jeg er så glad også for at vi har et godt dokument foran oss til å snakke om hvordan vi skal få det der til, for det er lime i samfunnet vårt. Men hva vil vi med det? Så det vi ønsker på Oslo, jeg tror det er flere andre som jobber med dette, er å bygge tillit til systemer og til politiske prosesser og til oss som folkevalgte. Noen av oss sier i fremtiden. Og politiske prosesser. Senterpartiet tror på det myndige mennesket som gis makt og innflytelse også i sitt nærmiljø. Det skal Senterpartiet i Oslo være en stemme for, og blant annet derfor så er det en forskjell på om det er Senterpartiet eller MDG som styrer byutviklingen i hovedstaden vår. Derfor er vi så glad for at vi er inne i bystyret på siste måling, og de plassene skal vi bruke til at Oslo skal bli en by der vi gjenreiser tilliten til, og de som bor der får være med og bestemme. Takk for meg.